Top and back, I'm the great suspender. Yeah, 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 yeah. Do the suspender all of I got a lot. Oh, I got great suspenders. Ooh, I ra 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 ra. Ja, hei, hei, hei. Og ekstraordinær festlig hilsen til dere som sitter og hører på meg. I dag vet vi alle sammen hva som skal gå av stabelen, som det heter, og det er Lucia-dagen i dag. Og vi vet alle sammen at Santa Lucia, det er en dag som man feirer over det ganske land. Veldig mange små barn i barnehaver og større barn i større haver koser seg med Santa Lucia. De tenner på håret sitt og går rundt og kaster vredkubber i forskjellige staller rundt omkring, så man får fyr og flamme på det her og der. Nei, jeg tøyser selvfølgelig og spøker og overdriver som jeg pleier å gjøre. Jeg litt tøyset i dag, og det vel kanskje du også, der du sitter eller står, eller hva du en måtte finne på å gjøre. Men i hvert fall, jeg tøyser, og det er klart at man tenner ikke på håret sitt, og man kaster ikke kubber inn i lover rundt omkring i hele Norge. Man gjør ikke dette. Det er klart at det gjør man jo slett ikke, for det er jo slett ikke lov å gjøre slike ting. Selv om det selvfølgelig hadde vært veldig morsomt. Men i hvert fall, vi tenner på lys som sitter rundt i håret og går rundt i de forskjellige lovene og synger til ære for den store hesten står der. For eksempel en kuku eller en katamaran som har satt seg fast i en sprekk i en piktrofastle. Piktrofastle heter det vel kanskje i på fagspråket. Men i hvert fall, vi skal ikke dvele lenger ved akkurat dette Santa Lucia-sprøyte, men vi skal gå litt tilbake til selve bakgrunnen av altså bakgrunnshistorien, rent kulturelt sett, hva er det egentlig Santa Lucia, hva er det den står for, hva er det det kommer av? Og det skal jeg fortelle dere her. Jeg har nemlig gravd litt i en gammel historiebok som jeg har. Jeg har en voldsomt lang neil, så jeg har gravd og gravd og gravd, og helt til slutt så kom jeg ned til akkurat dette kapitlet som omdreide seg om Santa Lucia. Og det er klart at dette er interessant for meg, og det er spesielt interessant for dere at jeg her sitter og snakker såpass mye om det, og at dere er interessert i å høre på alt dette brøvlet. Og at jeg også da i tillegg til det hele skal lese et par ord fra denne historikken. Og det kommer nå her. Skal vi se, her står det om bakgrunnen i Santa Lucia-dagen den 13. desember, hvor alle tenner lys og så videre, som jeg har gått gjennom tidligere i programmet. Bakgrunnen, ja, så det er en transvestitt som rundt Kristi tid fortalte de små barna i landsbyen sliber i vitser og grove historier fra den mer intime verden. Han kalte seg på grunn av sin profesjon for Lucia, selv om hans egentlige navn var Lucifer. Vel, etter hver av disse historiene var jo barna meget opprømte og selvsagt nysgjerrig på sannhetsgehalten i historiene, og deres spørsmål var da som oftest: er det sant da, Lucia? Og det er klart at dette er jo en helt klar og grei bakgrunn, så vet vi alle sammen hva egentlig denne Santa Lucia-dagen bunner i. Vel, vi skal over fra Santa Lucia til salmen vår i dag, og konkurransen, og der er Dingerten, ja, og Jan er så fin i dag. Han sitter også da med Santa Lucia i håret, og det brenner, og det koser seg, hofteholderen hans har svære sånne brandfakler på siden, og du verden, han er så søt i dag, Jan. Dere skulle sett ham her, han sitter, eller kanskje du egentlig ikke skulle sett ham, men ålreit. Jeg ser ham i hvert fall, og det er nok bare det. Men i hvert fall, vi skal over til konkurransen, ja, og Dingerten har gått, og vi er i gang med setningen fra en kjent salme som du spesielt skal gjette deg frem til. Hvilken er denne salmen, eller setningen? Hei, han tenkte fra. Her kommer det setningen. Tiksi, koksi, katti, hatti, veksi, miksi, få en taxi, roks, riks, ritte, maga, maga, vittre, remram, rufer, kats, kots, mufer. Altså, tiksi, koksi, katti, hatti, veksi, miksi, få en taxi, roks, riks, bitte, maga, maga, vittre, remram, rufer, kots, kats, mufer. Det skulle jo være en enkel oppgave, og ikke mindre enn akkurat desto større har man sett maken tidligere. Vi skal gå over til julekalenderen som vi har foran oss her og skal se hva som er i denne dag. Oi, all verdens beværet. Nå, da beværet, så er det noen som har trukket meg i ben her, eller pullet meg i leg, som Ingsmann sier. Her er et hentesveiseapparat i ekte krom. I ekte kromkake, står det her. Det var voldsomt til elendige spøker. Vel, vi kaster den opp og går litt gulitinen bak meg her. Og der kom lyden også, ja, så nå er alt under kontroll. Vel, vi skal som sett vanlig avslutte programmet i dag også. Få glede for mange, og til forargelse for enkelte. Men i hvert fall,
vi skal avslutte i dag med selveste Dolly Parton og hans orkester. Her kommer han med Winter Wonderland og Velbekomme. Listening. A beautiful sight for happy night. Walking in the winter wonderland. Gone away is the bluebird. Here to stay is the Fight, dog, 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 f